Foley. Cassandra ikke snapper. Nei, nå tåler jeg B ut da. Aldri på han. Hvor er han her? Han er oppe over også. Bak disken tok han. Åh, han var på B, ja. Fitt. Jeg kan sitte og skyte meg gjennom. Jeg drev å skjøtte random gjennom veggen og fått sånn 5 kills. Oh, dem. Ok. Ah, nei, i spawn vår. Hva er det for fasker det? Det er mange helt til høyre. Det er hverandre. Nei, faen, jeg kjem overalt. Alle flaggene da. Ditt da! Hey, dogs. Nice. Var det så dyr å attacke dem i dag? Stipe dog i dag. Nei, ok. Ok, Flying Fortress, jeg bruker noe. Hva gjør han inn? Jeg ser ikke en på B lenger. Alle er på B, alle sammen er på B. Hele laget ferdig på B, det er bra.
team will just make the dream break. Det som står på bordet, halvtid i hjørnet med en gang. Oi. Ah, der på B, der på B, der på B. Helvete for et kaos. Ta B. Kødder med. Tok alle tre på B. Jeg glemte det var klar. Fis og B blir tatt med oss. Helvete. Det er dops. Flying Fortress igjen. Nice. Da bruker den. Hæ? Hva tester akkurat? Jeg skyter bare inn på B, for det klarer seg å ta B. Tar deg seg på A. Hvis vi tar C nå, så vinner vi liksom. Fy faen i helvete for en game. Damn. Hvem kills er jeg da? 30? Ja, men det var på slutten der jeg brukte under Flying Fortress. Så stod jeg bare og spammet på ene flagget, for da det var alle. Darn, det tog mig emot.
Ja, det var fan en god game alltså. Jävla intens då. Han var det, Strike Pro. Då var det lite trägt.